Kunne du ha tenkt deg å dratt på visning hjemme ifra sofaen? Det er noe fint mulig, for Notar lanserer virtuell visning av alle eiendommer hele døgnet. Audun, hvorfor gjør dere dette her? Nei, det er nettopp fordi vi vil at kundene skal få kunne gå på visning når de vil, og så ofte de vil. For det er jo en kjent sak at du skal gjøre det største valget i livet ditt gjerne, og så varer visning gjerne en time. Og det kan jo være knapp tid da, til å komme gjennom tre etasjer, om det skulle være det. Så kommer folk hjem igjen i sofaen da, og skulle gjerne sett litt mer. Og da synes vi dette her er et fantastisk hjelpemiddel for at folk faktisk kan forberede seg skikkelig før de skal gjøre det store valget i livet sitt gjerne. Både når det gjelder før de skal på visning, de får forberedt seg. Vi har tatt en skikkelig gjennomgang av huset. Og tilbakemeldingene er veldig gode på at når de kommer på visning, så synes de at de får et riktig inntrykk. Det er faktisk veldig reelt. De har søtt og beveget seg rundt i huset på iPaden sin eller på telefonen sin. Jeg hører du si det, men ja. Jeg må nesten prøve. Hvor virkelighetsnært er dette her? Hvis jeg kanskje har på rett vei, det er en fordel. Ja, her er vi inne i et eller annet hus. Ja, nå er vi på leilighet på Kneiken på Fjelltun. Og nå stender vi oss på kjøkkenet. Ja, ryddig her var det også. Ja, det rydder fint. Og her kan du bevege deg rundt på kjøkkenet. Nå kan du snu deg, Frank. Og gå mot stua. Ser du stua? Ja. Ja, det er fint, flott lys stue. Du ser det store vinduet her borte. Ja, det er det med utsikt også, ser du sånn? Ja, det er skikkelig flott utsikt. Så her ser vi, kan gå helt bort og inn til vinduet. Og det er jo en fantastisk nylig utsikt her da. Eller hva du synes? Jeg lurer på... Hvor mye må han rydde og vaske i boligen sin før han får en slik visning som dette her? For her blir jo alt avslørt. Ja da, han kommer jo nært innpå. Folk kan zoome seg nært innpå, så vi må selvfølgelig be kundene om å rydde og vaske skikkelig. Men det er jo liksom kanskje en gang i livet du skal selge leilighet eller hus da. Og da synes vi at det er absolutt anbefalt å gjøre et skikkelig stykke arbeid og innsats før fotografen kommer. Du er inne på soverommet nå, så... Ja. Ja, det var en enkel seng her inne, så det er sikkert barnerommet eller sånt da. Ja, det stemmer nok det. Ja, nå kan du gå inn på badet og ta en dusj, Frank. Det her, ja. Ja, lyst fint moderne bad, ser du, med veggen toalett. Er ikke du litt redd for, hvis folk skal ha på seg dette her, at de går, rett og slett kan gå over ende? Ja, altså... Du kan jo bli litt svimmel da. Jeg ser du blir det i alle fall, så det er kanskje en treningssak. Men tingen er at det blir veldig reelt, eller hva du synes? Er det, det er litt sånn sosialpornografi det her, å luske i folk sine hjem når de ikke er hjemme. Synes du det? Ja. Nei da, det synes du ikke vi da. Altså på en oppenvisning så kan jo folk sågar åpne skuffene, om de vil. Du sliter med det da her. Så du kommer nært innpå, men vi er veldig fornøyd med hjelpemiddelproduktet vårt da. Synes det er skikkelig stillig, og tilbakemeldingene fra kundene våre med, er de samme. Er det alle boliger som skal ut på denne måten her nå? Ja, planen er det. Selvfølgelig det kan være unntak hvis det er en skikkelig renoveringsobjekt og ikke ser ut, så ikke sikkert det er like hensiktsmessig, men det aller fleste boligene er plan å bruke dette her på, ja. Men dette er jo et tillegg til en vanlig visning. Det er ingen som legger en bud etter de har. Nei, vi vil selvfølgelig anbefale folk å komme på åpenvisning i tillegg da. Men tingen er som nevnt at folk får virkelig forberedt seg, føler seg tryggere før de skal hive seg med i budrunden enn det kanskje blir da bare med en times visning da. Teknikken og virkeligheten har jo kommet langt nå, Audun. Hva koster skjorta dette her? Nei, det er ikke det. Det er faktisk ganske rimelig. Vi har kjøpt inn utstyret vårt, det er jo kostbart da, men vi baker det inn i konseptet vårt, i tilbudet vårt, og skulle tro at det var veldig kostbart, men det er faktisk ikke det, altså. Vi bruker det, altså vi har en egen fotograf som kommer til å gjøre dette på alle eiendommene, og det er innbakt i tilbudet, så priserne våre øker ikke noe på bakgrunn av dette nye produktet, men vi synes det er så fantastisk, å ha og tilby kundene at
Det syns vi bør være på plass da. Mange begynner å få slike VR-briller, men det er strengt tatt ikke nødvendig. Du kan ta turen ved hjelp av iPad eller telefon. Ja da, iPad og telefon er absolutt det beste teknologien å bruke da, kontra vanlig PC. Virtuelle briller det er jo også stilig. Folk kan komme innom her, spørre om et prospekt på en eiendom og gjerne vil avtale en visning, så kan vi faktisk tilby deg en visning på kontoret, om de vil. Jeg vet at Google har jo vært rundt med bilen sin og filmet overalt. Det er vel snakk om kanskje neste skritt når det kobler sammen deres visninger og Google sin teknologi, så du kan ta en tur på butikken samtidig inn og besøke naboene for å se hva naboer du har også. Ja, det er det som er planen. Her er det uant muligheter i hvert fall, men veldig spennende både for den som skal kjøpe seg bolig, og for den som er interessert i hvordan det ser ut hjemme hos naboen, eller hjemme hos Audun når han skal selge, eller hva det måtte være. Spennende, skikkelig spennende.